seg ned og diskutere en europeisk felles strategi for skolen. Det går på utfordringen fra Asia, Latinamerika. Det går på frafall, det går på ambisjonsnivå, på mange som skal høre utdanning og den slags. Dette er en del av EUs 2020-strategiprogram. Spørsmål til Kristin Halvorsen. Skulle du gjerne vært med i denne diskusjonen, eller har du ikke noe melde? Ja, Halvorsen. Ja, Erik Styring, jeg leder en skole som i Norge blant annet gjeninnfører ordentlig matematikk i grunnskolen etter at det faget har vært borte i 40 år. Bare for å spinne litt videre på det Espen Andersen sa, og spørsmål til Ødegård, det at de store forskjellene er mellom lærere, ikke mellom skoler. Så igjen, når vil OECD offentliggjøre resultatinformasjon på lærernivå, og når vil de knytte lærerlønninger til individuelle resultater blant lærere? Ja, hei, jeg heter Kristian, kommer fra Unge Høyre. Jeg har et spørsmål, kanskje snarere en oppfordring til kunnskapsministeren, om yrkesfagløftet. For jeg skulle gjerne tenkt meg å høre deg kritisere yrkesfagløftet uten å karikere det så grovt som du gjorde i din innledning. Fordi at den beskrivelsen du ga har jo egentlig veldig liten rom til virkeligheten. Altså alle som har en iPhone eller en BlackBerry kan jo ta den opp og så søke på Høyre og yrkesfagløftet. Der finner man ikke et eneste ord om at det skal være enklere å gå på yrkesfag. Der er det 9 tiltak, konkrete tiltak. Det er om at fag og teori skal henge bedre sammen. Det står om alternative opplæringsmetoder, at du kunne få for eksempel et opplæringsløp i en bedrift. Så står det om da senere spesialisering og kompetanseheving for de som da ønsker på en måte en mer spesialisering av utdanningen sin. Det kan ikke jeg se at her er på en måte noen pakke som skal være enklere for hver enkelt elev. Jeg synes egentlig at det er litt respektløst også å fremstille det yrkesfagløftet som å gjøre skolehverdagen enklere for elevene. Så det er sikkert veldig mange i den salen her, sikkert flertall i salen her som har lest sin Edmund Burke og Montesquieu og sånn. Hvis du plasserer dem på en rørleggerbedrift, så tror jeg kanskje at de fleste ville komme til kort. Så jeg er ikke med på at det å lage et løp som er mer yrkesrettet for de som går på yrkesfag, at det er noe enklere utdanningsløp. Så jeg lurer på om dette bare er nok et område hvor kunnskapsministeren har lavere ambisjoner på en norske elever enn det høyresiden har, eller om hun ikke har lest yrkesfagløftet som Høyre presenterte. Da er det et spørsmål. Jeg er nestleder i Oslo Høyres utdanningsutvalg. Jeg har et par spørsmål. Og det ene er jo da Oslo som da får skryt av de som du har satt til å evaluere nasjonale prøver. For at Oslo faktisk klarer å løfte de som trenger det mest, best. Hvordan forklarer du det da? Hvis det ikke er liksom, er det ikke riktig det som de tiltakene Oslo Høyre gjør? Men det med foreldre. Vi foreldre er det vi som har ansvar for opplæring til våre barn. De aller fleste av oss velger å gi det ansvaret til den offentlige skolen, for vi har ikke så veldig mye valg i det rødgrønne Norge. Og da er spørsmålet, da burde jo vi få lov å få noe kunnskap om det valget vi gjør. Altså, barna våre er det aller viktigste vi har, og vi tvinges til å sende til offentlige skolen. Hvorfor kan vi ikke vite mer om den enkelte skole, om de lærerne som vi sender våre barn til? Det å få noe mer informasjon enn det som vi får. Kommunenivå, hva hjelper det? Spørsmålet liksom, gi oss mer informasjon om det viktigste vi eier. Og ja, det er veldig mange foreldre her ute som gleder seg til å få ny regjering og nye alternativer for utdanning. Ja, da slipper vi til panelen. Det er jo først og fremst du, Kristin, som skal spørre. Det siste var jo dette med distriktspolitikk. Jeg tror jeg må stoppe. Jeg ser det jeg gjør. Lærerutdanning er distriktspolitikk. Fordi de lærerutdanningene som vi har rundt omkring i landet, det er de viktigste stedene for å utdanne gode lærere til de områdene som de er. Jeg var i Volda for kun kort tid siden. De klarer å holde god kvalitet på høyskolen i Volda. Ja, men ikke på Nesna. Det er helt viktig. Nei, men det er helt viktig. Og selvfølgelig er det en balanse der.
men å tro at ikke det er en nær sammenheng mellom distriktenes muligheter til å få gode lærere og at du har en desentralisert utdanning. Og så må vi finne balansepunktet i forhold til at man selvfølgelig også skal holde kvaliteten. Og det er en utfordring. Men de klarer mye bedre, og der har Tora tatt et veldig klokt grep, for hun har klart å få mange av disse utdanningsinstitusjonene til å samarbeide mye bedre enn det de har gjort før. Men i Møre og Romsdal er jo den store bekymringen at de utdanner eller tok opp 80 lærere og trenger 300, og de vet at de først og fremst rekrutterer fra de utdanningsinstitusjonene som ligger nærmest. Så ikke la oss tro at ikke utdanning har med distriktspolitikk å gjøre, for det har det. Vi har fortsatt SAS i Norge, altså. Hva? Vi har fortsatt SAS i Norge, og Finnmarks mest sentrale by er Oslo. Det er ikke noe vei for at folk reiser inn til et sentralt sted, tar en utdanning og kommer tilbake. Ja, jeg synes du skal ta en liten tur til Volda. Og diskutere sammenhengen mellom behovet for å rekruttere gode lærere der og utdanningstilbudet. Fordi det er en nær sammenheng, eller utfordringen er å både sikre desentralisering og høy kvalitet. Ja, det er det ene, og så er det på frafall. Jeg har diskutert frafall med mine kolleger i EU, vi blir invitert. Så det er med beslutningen på 20-20-prosessen i EU? Jeg har deltatt på en runde i diskusjon med dem. Det oppsiktsvekkende er jo at alle disse spørsmålene med frafall, de er veldig like i de ulike landene. De har veldig forskjellige utdanningssystemer. Altså vårt lærlingssystem og samarbeidsmåten med arbeidslivet, der ligger de veldig godt an. EU lager skolestrategi, er du med på den beslutningen? Vi har god utveksling av både kunnskap og erfaringer med det. Så det er ikke det største problemet. Skal vi se, så er det lærer og lønnskund. Ja, altså lønningene og forhandlingene med lærerne, de er flyttet fra staten til kommunene, til KS. Det ble gjort under med Kristin Clemet. Det er jo en av de store utfordringene vi har, og det er et stridstema i norsk politisk debatt. Fordi, og alle som driver med kommunepolitikk gjerne har det selv, og alle, eller alle som er mest opptatt av sentrale grep, de ønsker å ta det tilbake. Det er to faktorer, lærernes tid og lærernes lønn, som er i veldig stor grad desentraliserte oppgjøret mellom KS og Utdanningsforbundet og Elektronaget og så videre. Og det er to styringsmuligheter som ligger på kommunenivå. Så hvis man ønsker å gjøre noe med det, så må man gjøre det lokalt. Så i forhold til yrkesvalg, nei, jeg har diskutert dette mye. Jeg synes det er veldig interessant at Oslo Høyre er uenig med Høyre nasjonalt når det gjelder læreplanen for yrkesvalg. Og behovet for å holde høyt kunnskapstrykk og bredden i det. Så til det, hva er det Oslo får til? Oslo får til ganske mye. Oslo er et stort miljø. Oslo har betydelig kompetanse, de har muligheten tett på, de har muligheten til å følge opp og så videre. Og det gjør de i stor grad. Men er det Søgnen eller Ødegård? Er det høyrepolitikk, eller er det muligheten for å jobbe systematisk når du har et stort miljø? Jeg tror det er mest det siste. Og det er fordi at når vi ser på det som er utfordringene rundt i Skole-Norge, så er veldig mye av de utfordringene at man mangler kompetanse, man har desentralisert for mye til skolene. Det er store utfordringer i forhold til hvordan små kommuner absolutt må samarbeide bedre for å klare å få opp de miljøene. Så jeg mener at Oslo gjør mye bra. Vi hever først og fremst de elevene som har et godt utgangspunkt fra før. Det er oppsiktsvekkende nært landsgjennomsnitt på ungdom eller unge med flerspråklig bakgrunn. Og man har store fordeler av stor interesse rundt skolepolitikken og være tett på å ha ressurser. Rekruttere for eksempel mange flinke lærere, det gjør Oslo. Men det har veldig lite med høyrepolitikk å gjøre, etter min miljø. Du må kanskje heller gå til en høyrepolitiker for å få
få definert hva som høyrepolitikk. Jeg tror at det kanskje en god, at Søgne Ødegård, i hvert fall kan jeg enige om at Søgne Ødegård en ikke så aller verst kombinasjon. Utdanningsdirektøren i hvert fall en veldig flink, lojal byråkrat, som i et parlamentarisk styringssystem gjennomfører Høyres og de borgerlige partienes skolepolitikk. Og det mener jeg har gitt resultater, og i det jeg sa innledningsvis også, så har vi jo faktisk en del forskere du har bestilt rapporter fra, som sier det samme. Men jeg fikk et par spørsmål også. Offentliggjøring av resultater på lærernivå, det har vi ikke vurdert. Resultatlønn for rektorer og lærere synes jeg veldig interessant, men det jo noe som må komme i forbindelse med lønnsforhandlinger. Det ikke noe vi kan egentlig sitte og bestemme. Så hadde jeg bare lyst til å, jeg snakker kommentere med karakterkrav for å komme inn på lærerhøyskolen, for jeg tror alle vet hva jeg mener. Men jeg hadde bare lyst til å, det var også noe som var inne på dette med trivsel og så videre, og jeg sa innledningsvis at hvis det noe Oslo-skolen har bidratt med, så det å løfte elever som ikke har foreldre med et høyt utdannelsesnivå. Det feil det kunnskapsministeren sier, når hun sier at vi først og fremst løfter de sterke elevene. Vi løfter først og fremst de elever som ikke har foreldre med et høyt utdannelsesnivå. Vi har ikke vært flinke nok i Oslo heller til å løfte elever som har et særlig talent. Derfor så er jeg i tillegg til at skolens viktigste oppgave er å bidra til sosial mobilitet, så mener jeg også at den offentlige skolen skal legge til rette for at de som har et særlig talent skal kunne utvikle seg. I Oslo så er det noen hundre elever på ungdomstrinnet som leser språk og realfag på videregående, og det er noen elever på videregående som leser språk og realfag på universitetet. Det er tilpasset opplæring for alle i regi av den offentlige skolen. Det er jeg veldig tilhenger av. Jeg skulle ønske at kunnskapsministeren kunne sørge for, pushe på, bidra til at det ikke bare var Oslo og noen få andre kommuner som ga elevene et sånt tilbud. Det mener jeg man burde få i hele landet. Det mener jeg faktisk følger av det vedtaket som Stortinget gjorde når de vedtok kunnskapsløftet. Men vi vet at det veldig få elever i Norge som får den anledningen. I tillegg, fordi vi ambisiøse på vegne av alle elevene, så har vi også satt i gang et særskilt elitetilbud i for eksempel klassisk ballett, som regjeringen var veldig kritisk til. Vi måtte ha en masse møter med fylkesmann og med utdanningsdirektoratet, som en underliggende virksomhet hos deg. Og man mente at dette tilbudet stred mot tenkningen om enhetsskolen. At noen flinke unge jenter og gutter i åttende trinn danset ballett sammen med nasjonalballettet. Vi måtte kjempe et år for å få opprettholde det tilbudet, og til slutt så vant vi, for det ble jo et forsterkt offentlig press. Ja, vi har flere sånne tiltak i regi av den offentlige skolen. Til neste år så starter vi et tilbud på en skole for elever som har et særskilt talent i musikk. Da har vi tenkt å bare omgå hele kunnskapsdepartementet og utdanningsdirektoratet og hele biten. Vi har rett og slett ikke prøve å fortolke det inn i lærerrommet, men gi elevene ekstra undervisningstimer i musikk. Så slipper vi å forholde oss til det offentlige regelverket. Sånn har vi tenkt å løse det. Og dermed så blir altså Oslo, så vidt jeg vet, den første byen i Norge som gir et særskilt tilbud til elever fra 5. trinn som har et særlig talent i musikk. Ja, vi har flere av den type talentsatsninger, både i matematikk, i språk, i dans, i musikk og andre ting, i regi av den offentlige skolen. Det bidrar til å se hele mennesket, det bidrar til mer læring, og det bidrar til også mer trivsel etter min oppfatning. Takk. Da må jeg slippe til sangen. Det er mange som... Mitt navn er Petter Karal. Jeg er far til to små barn. Og jeg er også med i foreldrestyret og driftsstyret på skolen der min eldste går. Og jeg hadde ikke en like positiv opplevelse fra min egen skolegang når det gjaldt å ivareta mitt engasjement og min budskap. Og mine muligheter, så jeg ble sittende igjen etter en skolegang og leste meg opp på ting som var gjennomgått på skolen. Så det litt av bakgrunnen for mitt engasjement for skolen. Det jeg føler har vært lite fokusert i debatten er det som på skolespråket kalles individuell tilpasset opplæring. Hvordan skal opplæringen treffe den enkelte elev? Det settes ofte i sammenheng med nivådifferensiering, altså hvordan skal vi treffe de svakeste, de midterste, de sterkeste. Men det har veldig, veldig mange flere dimensjoner, som Kristin også har vært en god del inne på. Det har med motivasjon å gjøre, med læringsstiler, med personlig situasjon og så videre. Og her trengs det mye innovasjon, spesielt for å møte